Ja, 30 millioner kroners mann står i vega at skåringen de har vært 30 millioner kroner. Det er vel deilig å kjenne på i dag. Ja, den er veldig god den. Den kommer godt med. Selv om det kanskje ikke er pengene du tenker aller mest på akkurat nå. Artig å ha vært med på å spille Bodø-Glimt til gruppespill i Europa, vil jeg tro. Ja, ekstremt artig. Det er helt siden jeg møtte opp her i januar, så har du jo hatt en drøm om det. Jeg har prøvd å, som gruppe, og meg selv har prøvd å ikke tenke så mye på hva gullruta er. Tatt kamp for kamp, og nå er vi her og skal spille gruppespill i Europa, så det er helt sykt. Fortell litt om hva som gikk gjennom hodet ditt i det du så den ballen gå i mål. Nei, ekstremt lettelse. Hadde jo en miss, hvis jeg kan kalle det, der jeg skriver for de første gangen og litt med keeper. Ja, så det er ekstremt godt å få satt det inn, og så er det bare å tenke neste og prøve å jage 2-0. Det blir en litt sånn slitekamp i dag, selv om Glimt stort sett har kontroll på det som skjer ute, men det blir liksom ikke sånn rush mot Zalgiris et mål, så da er det kanskje ekstra deilig å få den over streken den der. Ja, det var veldig godt. Det var ikke en fin, altså det var ikke, vi snakket mye om prestasjon, det var ikke en kjempeprestasjon av oss fotballmessig, men det er ekstremt stolt av å spille på laget når vi ser hvor mye vi står opp for hverandre, vi kriger for hverandre. Vi tar løpene for hverandre og er ekstremt stolt å spille på laget her. Ja, så det er egentlig bare veldig stolt. Selv om dere er opptatt av prestasjonen og ikke alltid så opptatt av resultat, så må det være lov å tenke resultat på en dag som dette, hvor faktisk resultatet betyr vinn eller forsvinn? Ja, det må være lov. Det har vært enda tidligere å vinne med en bra prestasjon, men akkurat i dag så bryr jeg meg blanke i det. Nå er vi i gruppespill, så det er det viktigste. Ja, det blir en steinartig det høst på Aspmyra utover, med andre ord. Regner med at du gleder deg til det. Ja, sånn som fansen var i dag, så er det nesten kjedelig med langstøtspøse. Nå har jeg egentlig lyst til å bare spille kamp etter kamp på Aspmyra. Det var helt sykt i dag. Det var helt rått. Da gleder vi oss til høsten. Gratulerer, Ola. Takk, like med det.